Har du også lyst til å ta kontroll over lunsjen på din skole? Nå kan du lage ditt helt eget lunsjkonsept, servere mat til de andre på skolen, og du kan vinne 100 000 kroner! Og finalistene, de får være med på den TV-sendte finalen. Så meld på deg og ditt lag på nmilunsj.no.